Ja vel, godt folk. Jeg følte jeg måtte ha et bevis på at jeg faktisk pakker den driten her. For dere. Og det som er litt stiligt med det jeg gjør, det er hver enkel er nummerert inne på innsiden av treet. Her er nummer 156. Og en gang iblant så er det litt sånn special cover. Noen av de er helt blanke, mens andre er det briller på. Men hvorfor noen? Det kommer ikke jeg til å huske til sist. Og så er det ett cover så har pakket min samboer, så da er det hennes initialer seg inn forbi. Så jeg håper dere setter pris på at jeg faktisk sitter og gjør dette her på lørdagskveld. Jeg fatter ikke alle som gjør det. Så det er bare å kjøpe setene når han kommer, og huske at det er release party 7. mars på Tribute. Rock on, folks!